Alle ligger nede på der, og så har vi selvfølgelig Bill Gates, som ble slått av Magnus etter ganske få sekunder. Vi er spente på å se hva du kan få til, Lars. Hans Olav, du får sette det i gang når de er klare. Ja, men det er spennende dette. Lars er en spiller som har vunnet premier fra sjakk-NM i tidligere episoder, så vi får se hvordan dette blir. Da er dere klare, gutter. Shake hands. Og så kan svart starte midtstokket. Ja. E4 på Magnus i dag. Siciliansk fra Monsen. Åpen siciliansk fra Magnus. Da er det aggressive saker og offiserer i spillet her. Kjent variant hvor Magnus får en dronning inn på D6. Vi får se hva Lars har planlagt til det. Magnus stekker dronningen tilbake, utvikler i stedet springeren og løperen. Brukt 6 sekunder til nå. Monsen har holdt bra fart og fått en grei stilling, så dette kan det være rekordtakter over. Monsen har nå rokert. Magnus starter umiddelbart en bondestorm på kongefløyen med G4. Det er et poeng at sort har spilt H6, slik at en plan med G4-G5 blir en farligere angrepsplan. Det er spennende å se hva Magnus har styr på forsvarsstrategien her. Monsen tenker seg om. Monsen tenker seg om litt lenger, så utvikler han seg, og Magnus fyker videre med H4 på kongefløyen. Full bondestorm her. Magnus lar sin egen konge bli stående på E1, velger å angripe med offiserene med kongen i utgangsstillinga. Det kan også slå tilbake. Magnus har brukt 8 sekunder. Monsen har brukt 1 minutt og 20. Ikke godt an til å holde ut lenger enn Bård Vegard Solhjell. Publikum følger engasjert med gjennom glassveggene her. Monsen trakk springeren tilbake. Magnus hoppet opp til D5-forposten med springeren og fortsatte så angrepet med G5. Han nærmer seg kongen, men det er fortsatt en del trekk frem her. 1 minutt igjen på klokka til Monsen. 21 sekunder for Magnus. Monsen inviterte til springerabytte, fikk byttet av springeren, men Magnus fikk da slått inn. Monsen prøvde å gjemme kongen bak bonden. Der ser vi at Monsen prøver å gjemme kongen sin på H7 bak en hvit bonde på H6. Det er kjent og god forsvarsplan i mange stillinger det, men vi får se om det er tilstrekkelig til å stoppe angrepet her. Magnus rokerte langt. Klokka holdt på å gå i gulvet. Det er stor fart her nå. 16 sekunder igjen på klokka til Magnus, og 16 sekunder igjen på klokka til Monsen, så han må vire opp snart. Monsen har startet motangrep på dronningfløyen. Der gikk klokka i gulvet. Og Monsen booka dronninga i farta. Og der ble det Magnus akkurat. Men Magnus hadde bare 9 sekunder igjen. Og det innebærer vel at det er en ny ledelse. Magnus brukte 21 sekunder på å slå sjakkvillmannen Monsen i et vilt og dramatisk parti. Og Monsen rakk til og med å få i gang et motangrep før han ble matt. Så det er vel verdt en applaus. Takk skal du ha.